Another Sunday trip. Ja, da var det søndag igjen. Da er vi på vei ut til Circle K på Lura, tidligere stadionstasjon. Og se om det er noen folk som skal ut og kjøre en liten tur. Litt sent ute, men hvis det er noen så håper vi at de er litt forsiktige de også. I dag blir det bare en liten tur. Hvor jeg går opp til Børskedal, Gloppedal, Suran, og så Vigeså. Så regner jeg med at det blir et ny hjem, eller kanskje det blir om tanks. Det får vi se. Temperaturen har i hvert fall sunket. I dag er det 10 grader. I går var det 17-18. Det var det i forgår, og dagen for det. Så nå er en kalde nordavind kommet igjen. Kom igjen og kjør da. Jeg har på meg sommerhansken i dag, men det kan bli kanskje litt kaldt, tror jeg, som skal opp over fjellet. Så jeg tror det er godt jeg har med meg de andre hanskene også. Så får vi hive på oss de. For det er ingenting som er så kjedelig som å sitte og fryse når du kjører. Og kom igjen, kjør da. Ute på søndagstur. De foran også. God morgen! Det er ikke det de egentlig er her. Ja, god morgen! Det blir en fin gjeng i dag. Hva sier du, Rolf? Jeg sier det blir en fin gjeng i dag. Ja. Det var litt kjølig. Jeg synes det så bror din også, men... Nei, jeg tror ikke han skulle komme. Han vet om det. Han er også sikker på at det var den sykkelen. Nei, han skulle ut over i dag. Ja, da var det nok ikke han. Det går rett i meg. Da har han lurt seg unna. Det er ikke så. Åja. Det er uten men det var kaldt. Ja, jeg tror Good morning. How are you doing? Whatever you want.
If you just can find a place. Yeah, that's the problem. I can probably just connect one here or then you have to put the phone in there as well. Yeah, lots of storage area. Oh, gjør det. Jeg tror det er ikke laget noen frokost i dag. Det er sumpelig det. Ikke bra i går. Hjemme at holdet går opp der. Sjokoladekake, da er du mange mil før deg. Det var gjerne ski meg da. Kjører Så lenge det på fikk jeg det. hilse på tippen her. Jeg tror du var faen bak på stedet. Ja, jeg tror det. Jeg har jobbet til 2-5 før. Så det er kvelden, så jeg spiller 2 sånn at jeg styrer her. Jeg vet det. Ja. Jeg vil se det hva jeg finner på. Jeg har ikke lader på det, så det er bare den strømmen, så det er bare et par timer, så er det tomt. Jeg har ikke fått fatt i sånn USB-plugg. Ja. Så vi får se. Du vet i hvert fall hvor du skal kjøre og smile henne. Det er når du ligger bak meg. Ligger bak meg, så er det vinket. A good turn up today. How many? What's me? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bikes. On a Sunday trip. Klarer du å holde deg i selen nå, da? Har du full tank? Ja. The weather really cleaned up. Blue sky, clouds is gone. Temperature is going a little bit up, 13 degrees. Well, as long as it goes up, it's an improvement.
on our way down towards Oltedal. Great scenery here. And after Oltedal, we're going towards Børsedal. And I don't guess we'll have a break at Børsedal. For those of the guys that drink coffee, not me included. That's how long he managed to stay back in the queue. So I've never been there. It's really nice view. Out into the fjords. I'm riding in the fjords. And now we have a dark tunnel, there's no light. Oops. Pay attention, Stian, pay attention. Kjekt å ha musikk på. Jeg sier det er kjekt å ha musikk på. Det er kjekt å ha musikk. Har du ikke musikk på? Ja, det er det. Kjør da.
Glåvdalsturen. Really good in rain as well. They say it's 90% tarmac and 10% gravel. Those tires. Yeah. Yeah, it's tire. Yeah. Okay, where do you order it? Okay. On the price have to pay. Okay. I bought all my tires 3 times at the Deksentralen. Not just as if you know what Randaberg High School is. Yeah. There's a tire shop there. And if it doesn't have it on stock, it's only 1 day, and you get it on stock. Jone, Ducati! There's 2. 2 in the world. Photo session of Glåvdalsturen. Hope we have some nice footage of the bikes with all the boulders. So now we are going towards
Vikeså. I'm not sure after Vikeså if we are taking the E39 back to Stavanger or we are going south towards Tanks and then taking the 44 back to Stavanger. Kan man tanka igjen nå? Ja.
Ja, det er faktisk over i kjelleren i det huset. De lastet ikke på... Jeg har jo hørt sånt. Jeg så satt ikke noe. Sure, there was a big noise. Loud noise. You saw something come up? No, I know something come up or it was already there. It wasn't something moving. Yeah.